Ja, president, det har vært mye snakk om Senterpartiet i dag, men man kan i hvert fall ikke beskylde statsråd Solheim for å ha gått til valg på begrepet vernepause. Men der faktisk andre blant hans kolleger som vant nok så mye stemmer på et flott begrep, ikke så veldig lang tid tilbake. Lenge etter 1993 som statsråd Solheim nå fant tilbake til. Begrepet motmakt er også et kjekt begrep som har vært brukt i disse debattene, og som særlig en av de rødgrønne partilederne ynder å ta i bruk som begrep ute på valgtaler. Og motmakt er jo et flott ord som jeg tror treffer veldig mange i denne debatten her. Og samtidig så har de et annet begrep: flest mulige beslutninger skal tas der folk bor. Jeg tror du finner denne erklæringen langt inn i Soria Moria-erklæringen uten at du klarer å finne dette begrepet gjenfestet i den utøvende politikk fra regjeringens side. Jeg tror det som er viktig å ta inn over seg i denne debatten, som er veldig viktig, er at det har skjedd mye siden 1993 og til i dag. Begrepet inngrepsfrie naturområder er blitt gjennomsyret nå i enhver form for planlegging. Dette er et begrep som ikke er hjemlet i norsk lov i det hele tatt. Vel nok viser statsråd Solheim og andre til stortingsmelding og budsjettproposisjoner når man viser hvor omfattende begrepet inngrepsfrie naturområder er blitt nå i norsk planlegging. Faktisk så omhandler hele dette området nå snart 50% av det totale landareal i Norge. Og dette er det vel verdt å stoppe opp og tenke over. Dette prinsippet rammer 1-5 kilometer fra ethvert tyngre teknisk inngrep, og dette ligger som en klam hånd. Og når Solheim og andre viser til stortingsmelding og lovverk, og også i budsjettproposisjonen henviser til 16 norske lover som berører dette området, så finner vi ikke i en eneste av disse 16 lovene ordet inngrepsfrie naturområder brukt, og det er vi nødt til å få gjort noe med. Sett fra Høyres side så er det behov for reformer i den statlige miljø- og arealforvaltning, med tanke på å skape en bedre balanse mellom statlige og lokale myndigheter. De siste årene så er jo råderetten over store areal og verdier flyttet fra lokale myndigheter til statlige myndigheter. Naturområdet er tradisjonelt blitt forvaltet gjennom varsom lokal bruk, men i økende grad oppleves vern og arealutnyttelse som et konfliktområde mellom lokale myndigheter og sentrale myndigheter. Det finnes utallige eksempler på konflikter, uten at så mange synes å ha trengt innenfor murveggene i Miljøverndepartementet. Men Finnmark har du mange av. Du finner i Distrikts-Norge, i Kyst-Norge, mange eksempler. Dra til Helgeland, med et representativt følge, og spør hva ordførerne i de rødgrønne kommunene Hattfjelldal, Grane, Vefsn, Hemnes synes om den verneiveren som nå har rammet hele den lokale virksomhet i denne betydelige aktive regionen. Dette er vi nødt til å gjøre noe med. Og når statsråd Solheim nå viser til at forvaltningen av planverk i mye større grad skal skje lokalt, så går jeg ut fra han henviser også til nasjonalparker, landskapsvernområder, naturreservat og andre verneområder. Jeg tror at statsråden vil ikke møte en eneste motforestilling i Stortinget hvis det kommer en proposisjon som blir lagt på bordet her for å innføre en langt større lokal medvirkning i disse sakene, som kan parkere Direktoratet for naturforvaltning, som kan redusere fylkesmannens hånd rundt disse sakene. Dette tror jeg vil bli mottatt med en betydelig glede. Fordi at lokalt så sitter man i mye større grad i dag med det inntrykk av de krefter som prøver å beholde bosetning og skape aktivitet, at man vet hva de sentrale myndighetene er mot, men hva i himmelens navn er det at disse er for. Og den typen begrep og maktutøvelse med å flytte
større del av beslutningsfundamentet lokalt, tror jeg alle partene vil tjene, uten at noen del av Natur-Norge kommer til å bli rammet av den grunn.